Så her er det spennende å se når det begynner å skje noe. Men foreløpig så har den da stått i ett år, og vi ser ikke noe pH-senkning. Nei, ingen pH-senkning enda. Det borger jo for at det er også mye kalk i den, så den holder seg sånn. Ja, vi har undersøkt mellomlagring av svartskifer, hvor lang tid det tar før det blir en pH-senkning. I dagens veileder så står det en anbefaling på 8 uker. Mens vi har sett på data fra ulike prosjekter og også fra konteinerne som er rundt oss. Og det vi har kommet fram til er at 6 måneder mellomlagring er trygt. Da får man ikke syredanning i løpet av den tiden. Dette er resultater som er relevante for svartskifer. Fordi der har man også en nøytraliseringspotensial i steinen. Det er karbonater i steinen som kan nøytralisere syre. Og da blir det ikke avrenning med lav pH før man har brukt opp det nøytraliseringspotensialet. Den har begynt å bli gul. Da er det utfellinger oppå som begynner å tyde på at det skjer ting. Det gule er svovel. Forsøkene våre, vi håper jo at de skal bidra til at det blir enklere å være byggherre og entreprenør. Når vi kan vise til at mellomlagringen kan være lengre enn det som er anbefalt nå. Og da vil man ha bedre tid til å samle opp materialet som skal til deponi. Og man kan også ha det liggende så man får gjort analyser og sortert det bedre. Det er det god økonomi i å være sikker på det man sender til det ene og det andre deponiet.